Tenk deg en verden der du alene. Alle andre ganske like, men du, du skiller deg ut. Tenk deg en verden der du aldri møter eller vet om noen som som deg. En verden der ingen, hverken leger, lærere eller sosionomer, ingen har hørt om eller sett noen som deg. Uten TRS hadde kanskje min verden vært slik. Men med TRS virkeligheten min bedre enn den kunne ha vært. TRS samler, skaper og sprer kunnskap om 7 sjeldne diagnosegrupper, og bidrar til at jeg ikke alene i min situasjon. Noen har hørt om min diagnose før, noen vet noe om hvordan jeg har det. Kom, bli med meg, skal jeg vise dere hva TRS gjør. Hei Marie, hva det du gjør akkurat nå? Jo, nå sitter jeg og samler litt informasjon fra nettet. Og jeg veldig opptatt av en av diagnosene våre, fordi jeg har nettopp snakket med en ung jente som har Ehlers-Danlos syndrom, og som planlegger en graviditet. Jeg kan ganske mye om det, men så tenkte jeg at det hadde vært litt fint å innhente, hvis det foreligger, ny kunnskap om temaet. Hei Lena, kan du si litt om hvordan du jobber for at TRS skal skape ny kunnskap for våre brukere? Ja, jeg kan fortelle litt om det. Jeg jobber som leder på TRS, og mitt hovedansvar er da i forbindelse med å skape kunnskap og legge til rette sånn at de ansatte har mulighet for å utvikle kunnskapen. Konkret så må jeg sørge for at det møte vi har med mange enkeltbrukere med sjeldne diagnoser, fører til at det vi lærer kommer ut til flest mulig. Akkurat nå så sitter jeg og vurderer en søknad om et doktorgradsarbeid i forhold til en av diagnosene våre. Vi ønsker å få vite mer om den diagnosen og skape en kunnskap som kan komme den brukergruppa til nytte. Hei Jan, kan du si noe om det arbeidet du gjør for å spre kunnskap? Ja, noe av det vi gjør her på TRS er å spre kunnskap. Akkurat nå sitter jeg forberedt et foredrag som vi skal ha i Belfast, hvor vi snakker litt om hvordan det er å leve med ryggmargsbrokk. Når så mange jobber for å samle, skape og spre kompetanse om disse 7 diagnosegruppene, blir det tryggere å gå herifra og vite at flere nå vet om min diagnose.